Nu lyser fyrir degi og Mumidale, og det synest at for å være en solrykur og vekur dævur. Hurra, solen skiner! God morgon! God morgon, gåe. Har du sett hvordan godt vekkri er? Ja, mummi og pappi langt og ferdig ut av løyde til gåen glasbrottene hitja solen i jøkkenom. Er du en utlandsara? Hei, mummi og pappa! God morgon. Er hatt så gammalt vinter, ja? Gott ikke tvetta bursdur. Hva skal du bruka det til? Jo, vi atla jeg brøta det sundur i smarre pettisvognsvegna. Ja, men kan du så ikke bare klamsa til en stein et lakkost? Nei, så får vi glasbrott alla stedene. Og det er ikke hålet å genga og knust glaset. Nei, sjåvande. Koma til ikke inn og få deg om morgenmat. Mamma, veist du hvordan vi får enda ruten i smarre petti utan at glasbrott ver alle stedene? Omma lei alltid vått papur på av min glase, og så tog hun hemmaran og slå væres lia. Det var snilt. Ja, sjåvande, så var det et glasbrottene først ut i vata papuren, lenka man verset bort. Men til nøyast ikke endelig gjøre det nu. Jeg halte vi på til vi etter morgenmat. Ja, Han trever av luftene. vi er det samtidig, så gjør vi kanskje ikke solarmyrsingene. Nei, aller helst ikke. Gåe fytte skudj færre borster. Men hugsa der skutjen ikke kvarva, etter fyrsta solarmyrking i 30 år. Nu er jeg metter. Pappa, skal ikke fære til noen ljøsson? Her nøytis ikke være så bra hvor gåe solarmyrsingen ver ikke for en 17 av parsten. Det veit jeg, men jeg har gjør okkurst. Vid nå, Adam. Det tek bare få minutter av sversta glaset. Jo, men... Hekka så skudjene. Jeg vil ikke solarmyrsking siden jeg var smadranker. Jeg har prøvd glemt hvordan det er. Øysen er. Nå, det er bare godt. Skudjene er nu, og ikke sattene, altså. Hette rattelig heksavever. Atle, du der alverd hos a flikk vi her. Sjølvande, ganta meni størskaste solarmyrsking varst du. Men så biler det kanskje ikke solen i fjalt at han brød skudjene. Han får jeg klare ui. Jeg mente bare at da solarmyrsking er, sast solen heller ikke, så hver er måneden? Og du atla der gjerast heks. Du varst ikke fratt som hva det er og gjer solarmyrsking. Mer enn måneden, Vånlest. Ja, men hva bare nu? Har vi sagt dere bort til hva er det? Kvært har vi just siden jeg vet så vånlest og ta på litt ommebatten. Gåe, amma, kanskje ikke se meg hva du skal gjøre oppi så fjallet noen. Jeg skal sverge det svørste solen til å gjøre meg ræmere ganta meg. Men først denne skala styrkjente flos opp av suppan. Støyt nu opp. Nu må være noe mye. Japp. Oi, det gikk bare vel. Nu battlar vi öll de små bråtene inn i papiret. Skal jeg tentra ljøset nå? Nå, hver er hun? Hva mener du? Solarmyrsingen? Hun vil ikke for en 17 parsten lukta møy. Nå, ikke for en ta. Vi sversta glasbrott så vi kunne hitja solen. Eist til møyen? Så var det. Det var fritt at du kom. Og her er det træt. Det er ikke godt for i ene hitja beina så solen da solarmyrsking er skyldig. Jeg så ikke pura ikke. Nå tvattler du. Nei, alvor, jeg så ikke ikke. Sjálva det ikke borta. Solen fjallta for skutjene. Hæ? Rætt hev du.
Ja, vi satt over klossheiten av parten. Vil det så si at vi suttje ikke sola missionen om skutjen i det? Flere skutj. Vi er så heima. Jeps nu är joka. Vintern bläser kötta sig dekan skutjen i borstor. Boja bära. Oj! Oj, som att det var gott. Nu kan ni spela vid Movidalna, spela vid Movidträdle. Og i steinølden hildu folk at saulen gjøres myrk, tog han ytler andi hei et i hana. Men det var inte så långt till solen kom framåt, ha? Nei, men de var fotlig patrik, så de hoppa rundt og slå at rum og røpt og gjeila og få at han ytla andarna spyda saulen ut at. Som det var pjåkot. Er luften klarar nu, mummi? Nei, tyvärr. Jeg vil nei annars så innerlig at vi sluppa suttja etta. Ja, men det gjørs ikke vi. Men det kan være at solen kommer frem at det neste for solamysking verer. Ja, om 3 år. Oj, det var för utligt. Solen nära komma fram att det. Ja, vi må vevna skutjen reka borstor. Blas, vinter, blas. Blas, att läsa dekan skutjen i borstor. Det här. Hej, Ja, det var fröligt. Tack för det. till läge. Färst du i Momius, ha? Ja, Rattlet öppnar ha? ja, men nu klarnar. Så släpper vi kanske korsen i att suttja solamyskingena. Oj, nu var solen att under. Juppi! Åh, det var inte öjtiga. Säg vad kan det till göra? Oj, vi hittar solamyskingen i sjåvande. Solar kvar? Måne skugga för solen som kvarver. Ha? Sagst du inte att något glaspätte? Ja, Ja, men så ger mig då. vi har inte öka. Vad sa du häver i handen? Ja, det ska momryckor häva. Nu så. Men han är flott. Vi såg han färg båten i morgon. Ja, hoppas inte här som väcker någon. Fiskemän lägger inte petti och i kosse väckrer. Fisker teker sjån i vinter. Ah, lämna nu släppa suttja. Allt är lej, men du ger mig momryckor att han kommer stinker. Ja, jag höst inte. Snällt, va? Bör du ligga med som natterna nu? Nej, men därför jag skymma allt igen. Men kort, så lägger man sig tjoen. Nej, här kommer momryckor. Och han är alldeles så vissar. Momryckor! Stinker? Ja, men... Oj! Stinker! Elända bara! Nu får natten att han har sola mycket Vad är basta? Hallå till. Nu är kommit att vita. Välkommen, Alissa. Hever om att den äntligen lovat att komma. Hon var inte inne. Hek och så solen kvarver mer och mer. Stinker att det livet att säga att du är färdig till umtrårar, momryckor. Nej. Inte i här som väcker någon. Gott att det klarnar i. Halda det inte? Pura visst. Skutjen är kvarva som bör det gamta.
Och svarte måne svölkta brännande sol och stjärnar med. Sen garslar tøynar ner i med och tjävar uppåt och rämar ganta med. Hej, Hej! Nej! Ja, hatt det hendt i eisen tja mer. Her alt og nekve vinter utanfyrir. Kom I helter inn. Och så sov mamma, pappa. Vi er ikke bensjen. Han kommer til han finner ikke fætre I hatten. Oj, hek, nu kommer solen nattor. Det var gott, men damer att titta det som mest. Det är underligt. Nu får vi det suttja. Ja, heter Anna läge. Hej! Hurra, nu ber jag att lån häxen. Oj! Omma helter at solarmyrkingen kan gjøre henne sterskere I gante. Hon var ørt hon helt at skudgen ikke får kvarve og noen kom. Och Jan, så må vi vågna kosten för att akta han är inte bättre än han blir. Det er just det hon själv helter. Ja, I högsta värre sin torrförkörande häx och avvirska mannen och solarna. Eller vad helt tur, momrikor? Jo, Alissa, Alissa! Kvar är du? Kvar kräckvat du till jätta? Så. Kom så kostar detta lilla tvattle låter klara till så mycket. Nu flickvar vi det till Mobius och Bjarka om med dödsrede. Oj, vad hände nu? Just vi som fjaka låten och kostar läter mera på ett via spräcka. Ha? Nu har vi det. Att så Pettersson. Så Lois, att vara bättre än till kostor. Boys man nu för dålig ut här. Flickne, hurra! Har du någon till grunden när vi är inne I min kammare? Ja. Det er ferne kommer videre til sørste veter. Gott att du rottar ju jar. Utla mig vad görs du är? Jag helt att du spelade kort visst norska det nu snodda. Nej, snotte svika så ytla. Kom och hicka Alissa, med sucha brunna henne. Ha? Vad händer? Åh! Ja? Wow! Stinky! Vad fyra kostar? En koste. Hade kostar inte omme. Ha? Stinky, kvar har du funnit den där kosten? Och I skålen! Kvar är skogen nu? Boja, det var bjärna med fisk! Vad hände du? Det var ju Josh. Det var en tjess, och den där finner packor! Det vill släppa ner deras kostnån! Akta han dig, ja? Ja, jag ger mig små lister! I får bara stå som en lucentor! Att han gör oss testbenet. Jag skjuter lockor! Stinky! Kom ner under! Stinky, du säger att du fick störst kostnader, inte? Ja! Du har inte så att lägga in nu. Ha! Så kan du lepa ner en sån. Oj, det kommer nu!
Stinky. Legg nu sånn knasbolda der! Ja! Au! Oi, fikk du ildstinky? Nei! Vet ikke kostren til heksene? Jo. Hva er hun sjål? Hun må være fått av kosten. Nå ligger hun i en runde med beinen og hakst. Er det rævligt? Sier meg nå hva hun barstrå. Skånte deg nå! Ja. Her er hun! Nå, kan jeg sjåføre nå? Er det deg? Nei, hon er bare svima. Nu skal jeg bære henne til hus. Du har ikke bruk for mer langer, ha? Amma vakna. Vær ikke bensin. Etta for mummi-mamma grøya. Nå, men så ferie! Bye-bye! Er det helt visst at amma blir frusk atter? Sjálvandi. Hugsa du ikke om det, søta mun. Amma? Er hun ikke vakna vi enn? Nei. Og for sendt den av kosten nå? Så hjelpte solamissingen ikke. Og Alissa? Hon er øyla bensjen om ommusøyna. Snart kunne du kanskje kjørt den her falsk, utja. Amma? Hver er jeg? Og i mumihus nå? Mummi? Sier du mummihuset? Du merker det riktig hva du dans. Ligg still. Kvadrant. Kosteren. Hver er kosteren kommer? Vit om kantoren så det virker enn. Ikke måste du langer struka, kom til nu skal jeg til bruka. Kom, så får vi ta inn på oss. Er du førfyr, du? Spyr ikke bort. Du måste helt ikke stille noe løt. Aksel ikke ångan til det var hundan og til. Hæ? Hoksa så jeg skulle ligge her og gå an at jeg så dekas mummi trøttlån. Mummi-pappi bær de alla veien til hus. Jeg vil ikke høre mer. Skammen er nå stor som er. Men nætten tjadar må nemi er ikke. Det skal være visst. Vil om at hun sjufrat som smakka maten? Nei, hun ber meg ta han bort til beina veien. Han er så trask. Kanskje skulle til øytefond vil jeg. Jeg vil ångan mat heva. Jeg søyte for jeg etter det ruste. Ja, men amma, det vil jeg der bare vel. Halt opp. Men et lite glas av himperjasaft kanskje. Ei, kunne de sette meg få fri? Nu flikk vi heim. Jeg kan ikke tolka være her. Er du bedre nå? Takk røy vi en god koppi av pattemjølk. Hvordan vil vi mer? Legg det bare at jeg sova litt lammen. Men, Jeg nøyest helst at takk altså det kan som om i familien i onkosvekra. Kan du ikke gjøre det? Og så ikke noe til å stortlaga der. amma? Æsj, jeg ser følgen er og purast av håpeleis.
Tid kunne løyta og at Alissa stuttleika seg hesa fyrstu ferina hon slapp at spela som hon vilti i Mumidalen. Nu søvan li og så stuttlig